Den deler det? Ja, det er en del av maten. Du følger maten på grunn av det. Ja, så at vi ikke går og svill i huset her nå. Ja. Så at vi snakker opp for oss. Filmer du? Hvorfor gjør du det, ja? Vi ser på arbeidet dere har gjort. Se på det. Ikke film så live på min. Å, den tror jeg er noe. Ja, skal vi servere? Ja, den er ikke en sånn. Tusen takk. Ikke du tar den. Jeg kan ta den. Skal jeg ta den? Er du fornøyd med maten, Erik? Ja. Hvem skal ta den her, da? Nei, jeg tar den. Hva vil dere ha på? Hva synes du om maten? Det var godt. Det var sterkt krydret kjøtt. Det var bra. Litt kald mais. Skal vi varme maisen? Det er meningen. Sånn, bare sånn at du vet. Mais skal stå ikke i kjøleskapet. Du skal vel? Nei. Jo. Skal du ikke romtemperatur? Nei. Les på bakka. Hva annet enn det, så var det kjempebra. TJ, hva synes du om maten? Det var veldig bra. Godt krydret kjøtt. Liker det sterkt. Det er bra, vi visste det. Det er taco det går i her. Ja. Hvordan bordet ser ut. Ja. Burrito. Hvem har delt på matlagingen, Nick? Har dere delt på matlagingen? Ja. Det er ikke Mathias som har lagd alt. Nei, det er ikke jeg som har lagt takt med. Nei. Filip, jeg får en halv med kjøttdeig, ost, agurk, salsa og rømme. Vi har ikke mer rømme. Jeg har ikke mer. Jo, vi har kjøpt det andre også. Har vi rømme? Ja, vi har rømme. Kan jeg få en faris? Jo, vi kjøpte rømme. Vi har kjøpt det andre også. Vi kjøpte ikke vi har rømme. Ok. Vi har rømme, ja. Det er bra. Plusspoeng for grove tortillas, gutter. Det er bra. Ja, det var veldig bra. Og det står mango der også, det er brukbart da. Nei, ikke i, tror jeg, men honningmelon her kanskje. Vi skal ha sann også. Oi, oi, oi. Vi har ikke laget den enda. Nei, vi kommer på en ny runde etter hvert. En dessertrunde. Sånn har! Gjerne litt rån, ja. Er det sterkt eller? Nei, det er medium. Det er masse da. Nei, det er ikke mye. Bare en skje. Ok, da kjører vi på, Vinta. Her er rømme også. Mais! Nei, takk. Agurk? Ja, takk. Og paprika? Nei, takk. Det er litt få skål der. Ja. Kreativt. Wow! Det er bra det. Ja, sant. Paprika? Nei. Har dere fått drikke? Ja. Vi har fått litt drikke, ja. Ja. Ok, ja, altså. Sånn spennende. Oi, just for deg. Sånn spennende, Billy. Det er bra dette her, Joakim. Jeg tenker på det. Det er bedre for meg. Hvis du er klar til å dele den lefsen der skikkelig, så er det alle tider oss det. Ja. Ja, det er det da. Men man driver med ost. Og så smelter den i. Ja, ta den store kniven der bare. Sånn, espresso. Espresso, ja. Skal du ha noe sånn her? Ja, jeg tror Philip tok på litt, ja. Hva da? Sausen. Skal vi ha pakken satt først, eller skal vi faktisk satt? Se her, ja. Det så jo bra ut, da. Jeg har pønta bra, ikke det, Bjørn? Ja, det er fint. Oppvask blir det jo selvfølgelig, så den er pent plassert bort hit. Ja. Med en gang bare banket på det, og alle bare løp. Er det kjøttøy? Nei, det er sånn karbonade. Ja. Hvorfor karbonade? Hvorfor akkurat karbonade? Så er det en fant, og så tror jeg det er litt. Jeg tror det er litt sunnere. Det er litt lavere. Vi kan skru av. Det er litt sunnere. Det er bra, gutter. Har dere en ekstra lefse til oss? Ja, det er bare to. Har dere spist mye? Ja, jeg har spist to stykker. To stykker, Jonas. God kveld. God kveld. God kveld. God kveld i stuen. Hvor skal vi... Oi, kan vi ikke ta ut disse? Hæ? Eller nei, skal vi spørre på. Ja, det var det. Der, ja. Da skal vi... Ja, men det... Det var jo brukbar variant her, da. Ja. Sånn egentlig. Veldig lite mat. Der vi...
TJ og Bjørn er sultne. Får ikke en gaffel å være? Jeg var gammel, vet du. I fjor. Det var ikke varmt, da. Nei, se på den særen. Oi, oi, oi! Må se her, ja. Oi, ja, det ser oi, bra ut. Det var alt. Det var litt mer. Vi må smake ut, da. Skaff en vær. Kompisk kultur. Jeg tror ikke dere bør smake på den. Skal du for Reddy, ja? Skal jeg være med, da? Ja, man kan ikke spise mye. Skal du for Reddy, ja? DJ, gå. Skal du for Reddy? Oi, det er noe flikk på der. Her er det... Det er riske jeg borte, eller? Kios. Det er bra, vet du. Oi, oi, oi. Kommer til dekka bord. Ja. Det er pasta, og så er det kjøttet, og så er det salat. Ja. Det er en mini-utgave. Så det er ganske fint, for det passer oss nå. Vi har mange steder å besøke, så det er ganske mett nå. Ja. Det er bra at det er litt lite. Ja. Det var det jeg tenkte. Det var det. Selvfølgelig er det jeg tenkte, det er visst det var. Hvis du lurer på, det er... Har dere mye tallerken din? Ja. Hva har dere? Vi har drevet å dekke på det. Ja, vi er i gang her. Ja, vi setter på oss, vi setter på oss. Sett de her, da. Maten ble litt kald. Sorry for det. Det tok litt lang tid. Men jeg digger de smilfestene av de, ja. Ja, det er detaljnivå, altså. Det er kult. Det er bra, gutter. Fin dandering. Det her er Reddys nye layout på dessert. Det er sunt. Dette er høyest nivå. Ja. Det er kesam, eller? Ja, det er vaniljekesam. Det er sunnest og bær. Veldig bra. Og blåbær og drinkbær. Og jordbær. Og... Det er veldig gult. Kanela. Hæ? Kanel, kanel, har du ikke? Hva skal vi bruke det? Det er kjempebra. Høyt nivå. Og så visste vi ikke... Vi trodde at bare én skulle komme, vi. Ja, så vi, ja. Men så hørte vi at det var flere som kom, så vi måtte... Se han, ja. Ja. Erlend, jeg vil ha noe litt. Vi har fått smak på alle hovedrettene. Vi har fått smak på noen desserter. Og så har vi fått vist frem hva som det skulle ha til dessert. Ja, og noen tanker om valg av dessert og hva dere ønsker å ha med. Så på bakgrunn av de inntrykkene vi fikk når vi kom inn døren, når vi satt oss ned og ble presentert måltid, eller hvordan inngang dere hadde til det å få noen på besøk. Sant? For det er nok uvant å plutselig være en liten gruppe som... som gjerne er vant med at noen andre tar ansvar på det når man får besøk. Så det var veldig, veldig gøy å gå rundt. Og vi syntes det var
Vi gikk liksom med en godfølelse fra den ene til den andre hytten. Det var veldig bra.